I dag står vi utenfor, dere ser jo selv det, vi står jo utenfor teateret. Alle bergensere kjenner jo det bygget veldig godt. Det dere kanskje ikke vet så mye om, det er en av skuespillerne som arbeidet der i veldig mange år. Så derfor har jeg lyst til å fortelle dere historien om Magda Blank i dag, som var en av de store divaene på den nasjonale scene på første del av 1900-tallet. Og materialet etter hun, det har vi masse av oppe på Teaterarkivet til Universitetet i Bergen. Det er noen fantastisk flotte fotoalbum dette her. Her ser vi Magda Blank i ulike roller. Magda Blank fungerte faktisk som skuespiller i Bergen nesten kontinuerlig fra 1901 frem til hun døde i 1959, litt over 80 år gammel. Ja, kanskje det var forutbestemt at Magda skulle bli skuespillerinne. Hun vokste opp i Kaigaten sammen med foreldrene Magdalene og Adolf Christian Blank. I forbindelse med 80-årsdagen sin fortalte hun om sin debut som skuespiller. Hun ble da dratt med av den 8 år eldre broren. Hva var det han het da? Augusto Enrico. Og han hadde da rigget en scene nede med lille Lungegårdsvann og tok entré 2 øre og spilte da teater for nysgjerrige bergensere. Dessverre så døde jo denne broren av lungebetennelse da Magda kun var 7 år gammel. Magda var svært glad i å danse som barn, men foreldrene hadde ikke så mye penger, men hun fikk likevel fortsette på danseskolen uten å måtte betale. Senere så fikk hun også en kreativ utdannelse. Først ble hun sendt til en klosterskole i Paris, hvor hun blant annet studerte sang og scenekunst. Deretter fortsatte studiene i Hamburg, før hun returnerte til Bergen. 4. februar 1901, bare 22 år gammel, debuterte Magda ved den nasjonale scene i titelrollen i Amalie Skrams skuespill Agnete. Motspilleren var Christian Sandal, og han mente da at selv om han og Magda hadde sittet på en alt for lav sofa i stykket, så hadde alle som var til stede i salen sett Magda sitt store talent. Det er ganske levende ansikt. Ikke ganske, veldig levende ansikt. Du ser variasjonen i det hun spiller, altså. Det er fantastisk. Også andre så tidlig Magdas store talent. Nina Grieg var faktisk kusinen til Magdas bestemor. Og derfor leste den unge Magda allerede som 16 år Bergljot med onkel Edvard Grieg ved flygelet. Grieg skulle da til hovedstaden senere for å akkompagnere en fremstilling med Bergljot. Grieg roste da Magdas fremføring høylytt. Og i 1902 prøveforeleste dessuten Magda på Aulestad for selveste Bjørnstjerne Bjørnson. Hun leste for rollen Klara Sang i stykket Over evne. Og Bjørnson lå på sofaen og leste andre roller, motrollene da. Og tydeligvis var han fornøyd, fordi at Magda forteller selv i ettertid at han ropte inn i Karoline, altså konen sitt hørerør. Hun har talent, Karoline! Ja, vi må si noe om Magda, som person. Magda var høy, staselig, vakker og temperamentsfull. En skikkelig teaterskikkelse, altså. Hun hadde dessuten en god og bærende stemme og et uttrykksfullt ansikt. Og så var hun fargerik. Det hadde sammenheng med at farfaren hennes var italiener fra selveste Livorno. Med sitt spesielle uttrykk og talent var Magda så skapt til å spille sterke kvinneroller. Og hun spilte derfor ikke helt uventet en rekke dramatiske skikkelser. Men allikevel, hun hadde et stort register av roller. Hun briljerte også i komediefaget og tok scenen med storm som enkejomfru Ramine Henriksen i det erkebergenske stykket Jan Herwitz. Og ettertid så ble hun faktisk husket også som en svært mye brukt resitør, altså en som leste opp ting.
Og det går jo igjen i avisene i forbindelse med 17. mai og store dager, at det er alltid hun som blir dratt frem og har den store opplesningen. Her har vi da fra Den hellige trekongers aften. Det er jo nydelig. Men det var ikke bare enkelt å være kunstner. Og også Den nasjonale scene slet med å overleve. På begynnelsen av 1900-tallet var det plutselig kommet et vell av andre tilbud. Når du leser avisene, så finner vi ut at det er 8 kinomatografer i Bergen, altså kinoer. Dermed så sleit teateret litt med å få gjestene. Det førte til at Magda på en måte i flere år reiste rundt og hadde engasjementer både i Trondheim og i Kristiania og Stavanger, før hun da returnerte til Bergen i 1915. Da hadde hun vært 3-4 år på hva skal vi kalle turné. Men det å bli eldre var jo også dramatisk for en kvinnelig skuespiller. Men Magda på sin side, hun brukte det da til å utvikle nye og kraftfulle sceniske uttrykk. Og hun var jo også svært populær i Bergen. Og det er jo grunnen til at hun ble dratt frem hver gang det var store begivenheter. Hun var populær, som vi var inne på, som oppleser. Om det var noe 17. mai eller kongebesøk, så var det Magda Blank som ble hentet frem for å lese opp. Hvis du ser i avisene fra den tiden, så er hun på forsiden av avisene gang på gang på gang. Og det blir feiret store fester for henne når hun har runde år. Om det er noe runde år som menneske eller som artist. For eksempel var det stor fest i forbindelse med at Magda feiret 25 år på scenen. Det må ha vært i 1926 det. Oppsettingen var Thora van Deken, og prisene var dobbelte av hva de pleide å være. Samme dagen hadde også Morgenavisen en stor reportasje om Magda på fremsiden. Og her ble hennes bidrag til teaterlivet i Bergen hedret. Blant annet skrev avisen at de følelser som hos alle der står vårt teater nær er fremskredende ved en anledning som denne, er først og fremst takknemlighet. Takknemlighet over hva hun i disse år har gitt oss av rik og verdifull kunst. Og stolthet over at vår scene eier en kunstnerinne av fru Blanks dimensjoner. Og dagen etterpå selvfølgelig, 5. februar. Den hadde hatt fulle hus, og Magda hadde blitt hilst med langvarig applaus. Haugen med blomster som ble kastet på scenen hadde vært formidabel, og Magda hadde også blitt dekorert med flere laurbærkranser. Først 65 år gammel ble Magda ufrivillig, eller litt ufrivillig, pensjonert fra Den nasjonale scene. Ironisk nok så arbeidet hun da med stykket «En kvinne er overflødig». Og for sitt lange sceneliv mottok hun da i 1954 statens kunstnerlønn. Og mottok da, nær sagt selvsagt, også kongens fortjenestemedalje i gull, og ble dessuten utnevnt til ridder av 1. klasse av St. Olavsorden. Selv om hun levde nesten hele livet i Bergen, ble hun begravd på Ullern kirkegård i Oslo.